Fremmedartslista et ganske kjent begrep, eller et kjent navn for mange, og jeg så heldig I dag å sitte med selveste fremmedartsgeneralen Olga Hillmo, velkommen. Takk. Du også prosjektleder for fremmedartslistearbeidet I Artsdatabanken, og jeg starter, ikke enkelt, men grunnleggende. Olga, hva en fremmed art? Ja, det ikke så enkelt I spørsmål det, men det sånn at hvis en art fremmed I området, så en der fordi at det ligger en eller annen menneskelig aktivitet bak at den der, og så den ikke naturlig I området. Hvis du tenker Norge da, så vi driver jo mye med handel, importerer ting, importerer mange arter, for eksempel hageplanter, eller fisk til akvariet, fremmede treslag og så videre. Og det jo det arter som fremmed for Norge. Men så det også sånn at når du importerer ting, så får du med en del arter på lasset, såkalte blindpassasjerer. Ja, ta for eksempel en hageplante med en jordklump. I den jordklumpen det jo mye småsnacks, småkryp, nematoder og så videre. Og det kan være soppparasitter på planten og ja. Og alt det der jo også fremmede arter, og det såkalte blindpassasjerer da. De har vært med uten at vi helt klar over det. Så ja, fremmede arter det mye og mangt. Det mye og mangt, og jeg skal ikke grave alt for langt I det, men når du beskriver det på måten der, så høres det ut som at det ryr inn flere tusen fremmede arter, altså enkeltindivid, til Norge omtrent hver dag. Jo, men det helt tilfelle, det gjør det. Ja. Så vi har jo ikke helt oversikt over hvor mange fremmede arter som kommer til Norge per dag. Det har gjort litt overvåking på det, men der det mye som fortsatt kan gjøres for å få den oversikten. Men jeg regner med at de fleste arter jo ikke så veldig opptatt av nasjonalstatenes landegrenser, så her det, altså, så hvorvidt en art I Norge eller Sverige kanskje ikke nøye, så man kikker også på hvor I verden man og ikke bare på landegrensene. Ja, da det jo litt inne på det her med dørstokkarter det egentlig, men det regner kanskje med vi kommer litt inn på etter hvert. Vi skal gjøre det. Men det jo sånn at om en art fremmed I Sverige, men kommer hit ved egen hjelp, så den også fremmed I Norge. Nettopp. Eller om den fremmed andre plasser I Europa, men kommer seg hit på egen hånd, så den også fremmed I Norge. Så det å få, det høres ut med meg som det å få full kontroll på hvordan definerer man en fremmedart et ganske stort og tema man kan gå ganske djupt ned I. Ja, men det jo liksom hoveddefinisjonen går jo på det her at det skal være menneskelig handling som ligger bak at den har kommet utenfor det området den naturlig hører hjemme. Så ja. Nettopp. Så menneskelig handling her ganske vesentlig. Det ganske vesentlig. Ja. Og så det fremmedartslista da. Nå har vi snakket om hva som en fremmedart. Hva fremmedartslista? Fremmedartslista det jo da en oversikt over fremmede arter rimeligvis. I gjeldende liste så det over 1500 arter. Og for hver og en art som står på fremmedartslista så det gjort I vurdering av økologisk risiko. Og det betyr da hvor stor påvirkning kan den fremmede arten ha på naturmangfoldet. Og så det 5 sånne risikokategorier da, som de artene som står på fremmedartslista delt inn I, fra ingen kjent risiko til svært høy risiko. Så, men det jo en ting skal ut si I fremmedartslista. Det jo, fremmedartslista jo så mye mer. Der finner jo informasjon om spredningsveier, for eksempel. Hvordan arten kom seg til Norge. Hvordan han havnet ut I naturen. Du finner informasjon om naturtypetilhørighet, om utbredelse I Norge og globalt. Og så finner du også informasjon om det vi kaller geografisk variasjon I risiko. For det jo sånn, Norge jo langstrakt land med stor variasjon både I klima og ellers. Så om en art har høy risiko en plass I Norge, så har den kanskje mindre risiko en annen plass. Men sett da innenfor det potensielle området der arten kan finnes.
så kan risikoen variere. Ja. Så det finner du også informasjon om. Så fremmedartslista bred kunnskapssammenstilling om fremmede arter, egentlig. Ja. Men jeg forstår det sånn at hvor stor påvirkningsfaktor, altså hvor mye skade, da, for å bruke et folkelig begrep, hvor mye skade en art kan gjøre, det er ganske vesentlig stykke informasjon her. Ja. Det det mest sentrale i fremmedartslista, og det som blir vurdert da, på en måte, det jo risiko for invasjon, og så det risiko for økologisk effekt. Så det kombinasjon av de to risikofaktorene som bestemmer kategorien, om en art ender opp i svært høy risiko eller ingen kjent risiko, for eksempel. Så da har vi ene ytterkant, så har vi en art som både har stor påvirkning, negativ påvirkning på norsk natur, og forplanter seg eller sprer seg fort. Ja. Det verste sort, skal du si. Det verste sort. Ja. Og dem som da utvider seg, flytter seg sakte og egentlig ikke gjør så mye, det gidder vi kanskje ikke bruke så mye tid på. Nei, det jo så klart at dem som skal forvalte det her, eller lage tiltaksplaner for å bekjempe fremmede organismer, det jo rimelig at den kanskje mest opptatt av de artene som har svært høy risiko, eller som vi tror kommer til å få svært høy risiko. Men en art kan jo fort endre kategori. Så det at en art havner på selve fremmedartslista ikke i seg selv noe grunnlag for panikk på en måte? Nei, slettes ikke. De fleste artene på fremmedartslista har jo ingen kjent eller låg risiko. Men så det en del arter som har svært høy eller høy risiko, som vi kan kalle for høyrisikoarter. Og det jo dem som har liksom, mest fokus, kan du si. Har du noen eksempler på en art som ekstrem i ene enden av skalaen og i andre enden av skalaen som sånne som jeg kan ha hørt om? Det spørs om du vil da ha en dørstokkart eller en art som allerede etablert. Men gjerne en som etablert, som jeg kanskje kan til og med ha sett. Du har sikkert sett hagelupin. Det jo en art som vurdert til svært høy risiko, fordi at den har spredd seg kjapt. Den finnes jo i hele Norge, alle fylker. Og den har stor økologisk effekt, så da havner jo den ut med kategori svært høy risiko. Men så har du andre arter, kan ta en karplante her også, så jeg med litt i karplantemodus. Valnøttre for eksempel, eller apeskrekk, den har du kanskje hørt om, skjellgran. Nettopp. Så det jo arter som ikke sprer seg noe særlig, og som ikke har noe økologisk risiko. Så de på en måte i andre enden til denne skalaen da. Så, Nå har det vært mye snakk i det siste om både havnesby, eller japansk sjøpung, og pukkellaks og sånne her ting som nå til vurdering for ny fremmedartsliste, går jeg ifra. Nå jobbes det ganske intenst med nye fremmedartslister. Det sitter, skal vi se, nærmere 60 eksperter og risikovurderer de rundt 2600 artene. Det der jo ganske omfattende arbeid. De har jobbet snart i års tid, og en del begynner å bli ferdig. De her 57 ekspertene, det jo folk som sitter rundt omkring, forskningsinstitusjoner eller universitet, høgskoler, som har skikkelig god kompetanse på fremmede arter, og både økologi og taksonomi. Og nå begynner de da, som sagt, å bli ferdig, i hvert fall dem som ikke har så mange arter, så det stor forskjell på hvor mange arter det i de ulike artsgruppene. Det jo mye mindre fremmede fuglearter, algearter enn det for eksempel karplanter og insekter og sånn. Så nå jobbes det, og mange blir ferdig nå til jul, så det jo planlagt i innsyn etter hvert da. Ja, for da vi inne på tidsplanen her. Neste år så blir det innsyn. Hva det? Det offentlig innsyn, der du og jeg, alle som vil, kan gå inn og se på de foreløpige resultater, og så hvordan arten vurdert.
Og da har de innsyn i absolutt alt. All dokumentasjon som ligger til grunn for hver enkelt vurdering. Og det her gjør vi jo for Artsdatabanken. Ønsker en åpen prosess rundt vurderingene. Og så vil vi at vurderingen skal bygge på så solid kunnskapsgrunnlag som mulig. Så hvis det en eller annen som går inn i innsynet og så sjekker en art, og så ser han at ja, men her mangler det kunnskapsgrunnlag som kjølig relevant, så kan en da melde fra om det i innsynet. Og så tar ekspertkomiteen eventuelt en runde til med vurdering. Hvis det her noe som kan påvirke resultatet på noe vis. Så det en veldig viktig prosess, og både for at all kunnskap skal legges til grunn, men også på en måte for å kvalitetssikre det som allerede gjort så langt. Så, ja. Så da det sånn at innsynet blir åpnet ut på nyåret, og så vil det være en frist da, for å komme med ny kunnskap eller innspill? Det ikke bestemt når innsynet åpner enda, men målet en gang i februar, og så blir det en viss tidsrom at det åpent for å gi tilbakemelding. Så det blir spennende å se da. Ja, det skjønner jeg. Håper det kommer mye tilbakemeldinger med relevant kunnskap. Ja. Det klart, alltid ut etter kunnskap. Og så vil jo det da eventuelt bli nye vurderinger, og så kommer det endelige, kan vi kalle det vedtatte fremmedartslista da, ut på året. Vi har ikke banket noe tidspunkt der inne heller. Nei, vi har ikke det. Nei, men det kommer når man ferdig. Det kommer når man ferdig, da blir det lansering. Ja, nettopp. Og så når vi nærmer oss slutten av Olga, men to ting, altså litt opprydding, fordi at svartelista, forbudslista, fremmedartslista, det noen begreper som slenges rundt omkring her. Kan ikke du bare rydde opp i her en gang for alle? Ja, jeg kan prøve. Fremmedartslista først, det jo Artsdatabankens liste. Den har vi jo snakket en del om nå. Det som viktig å merke seg der jo at det verdinøytral liste. Vi sier ingenting om arten uønsket eller ikke i norsk natur. Vi gir ikke noe forslag på eventuelle tiltak. Det kun kunnskapssammenstilling om fremmede arter. Tidligere, i 2012, så publiserte vi lista og kalte det svartelista. Det omfattet de to høyeste kategoriene, svært høy risiko og høy risiko. Det skaper mye forvirring mot blant annet forbudslista. Det her litt vanskelig nå, begynner å bli, ikke sant? Ja, jeg tror jeg følger deg så langt. Ja, for svartelista ble jo fort sammenblandet med forbudslista, som jeg skal forklare etterpå nå. Og i tillegg så var det også kommentarer på at svarteliste egentlig ikke nøytralt uttrykk. Og i og med at lista verdinøytral, så var det mye bedre å kalle det for fremmedartslista. Og så har du en internasjonal komponent her. Du har noe som heter blacklist, men der blir det lagt en del sånn forvaltningsmessige premisser til grunn, sånn at det var på en måte noe helt annet enn vår svarteliste, så det var mye forvirringer ute og gikk her rundt begrepet svarteliste. Så i 2018 så kvittet vi oss med det begrepet, så det på en måte lagt dødt fra vår side. Men dessverre så levde det jo i beste velgående i media da. Vanskelig å ta livet av det begrepet. Ja, kjølig vanskelig det. Ja. Men så var det forbudslista, for i dag nå så har du fremmedartslista, svartelista, det ser vi bort ifra. Og så har du forbudslista. Og forbudslista, det jo forvaltningsmyndighetenes liste. Og der finner du en oversikt over de artene som ikke du har lov til å importere eller omsette på noe vis. Ja. Og den lista en del av forskriften for fremmede arter. Så her det jo sånn at de artene som står der, det jo stort sett det arter som har svært høy eller høy risiko. Og det jo fordi at fremmedartslista
viktig kunnskapsgrunnlag blant flere andre kilder Nettopp. for å lage forbudslister. Så ja, jeg vet ikke om det der ble mer forvirring enn oppklaring. Jo, jeg tror jeg forstod riktig. Så Artsdatabanken lager fremmedartslister, og den er verdinøytral og sier ingenting om hva man skal gjøre med den kunnskapen. Nei. Og så er det forvaltningsmyndigheter, for eksempel Miljødirektoratet, som da tar den kunnskapen vi lager og sier, ok, men den og den og den arten der vil vi gjerne bekjempe, og da lager man tiltak. Og så plukker man seg ut de verste, eller de som har størst påvirkning, og setter på en forbudsliste. Men den har ikke vi noe med å gjøre, annet enn at vi har levert kunnskapsgrunnlaget. Det er jo sånn at om en art har svært høy risiko på fremmedartslista, så er den jo lov til å bruke så lenge den ikke står på forbudslista eller er regulert på en annen vis. Så det er viktig å forstå forskjellen på de to listene der. Så ja. Men det er ganske komplisert og fort gjort å blande kortet her. Jeg skjønner at noen roter litt med det der, det er klart. Men jeg er i hvert fall helt enig med at svartelista lager vi ikke lenger. Nei, det er vi ferdig med. Den er vi ferdig med. Så ikke bruk det begrepet. Nei, ikke bruk det. Vi har også skrevet en liten tekst om forskjellen på fremmedartslista og forbudslista, så den finner man på våre nettsider, hvis man vil lese mer om det. Da er jeg veldig spent på fremmedartsliste innsynet, Olga, som kommer litt tidlig neste år, og selve fremmedartslista endelig versjon som kommer mot slutten av neste år. Det er jo. Og du har da ikke tenkt å ligge på landsida frem til da, du har mye å gjøre? Ja, det er mye å gjøre. Det er full rulle hver dag, men spennende, interessant å se resultatet. Jeg gleder meg på det. Så ja. Ja, tusen takk for at du tok deg tid til å prate med oss i dag. Takk likens.